Det är andregradsligning, det är det som står på tavla här. Den ser sån ut. Och det betyder att den högsta exponenten i andregradsligning, det är 2. Vi kan ha lavere. Och vi kan ha, du ser det här är det på en måte x i första som står där och här är det på en måte x i nullte. Och den största är upphöjd i 2 och därför så är det i andregradsligning. Och exempel på andregradsligning, det är detta här. Och då ser vi det att vi må inte ha ett sånt x-led, för här har vi bara ett x i andra led och i första här nu. Så att här är k är vår a i det tillfället här. Hvis vi har en andregradsligning som kan skrivas på formen f av x är lik a x i andra plus b x plus c. K är a:n vår i det tillfället där nederst. 2,3 ja. Och k är b:n vår. 0 ja. Det är fullt möjligt att lova att ha b lik 0, det går an. Och c:n då? Ja. Men jag har ett spørsmål. Är det lov att ha a lik 0 i andregradsligning? Ja, lov att ha b lik 0. Då är spørsmålet, är lov att ha a lik 0? Varför inte? För visst a lik 0, då försvinner ju hela ledet där och då är det ingen andregrad längre. Det är förklaringen och vi ska strax få en ytterligare förklaring till det, men det är förklaringen. För visst a där eller visst 2:an där hade varit 0. Då har det ikke vært noen andregradsligning. Derfor er det ikke lov, skal til å si, å ha a lik 0. Og så kommer jeg tilbake til i forbindelse med ABC-formelen, som vi skal lære om snart. For da deler vi på a, og hvis a lik 0, så får det ikke lov. Nullpunkter, det er et eget kapittel for seg selv. Jeg vil bare, som en liten digresjon, før vi finner nullpunkter til andregradsligning, så vil jeg starte med å finne nullpunkter til førstegradsligning. Så hvis dere er på side 60 i kompendiet, så har dere kanskje litt plass øverst på side 60. Så vil jeg starte øverst på side 60 og finne nullpunkter til førstegradsligning. Som et eksempel, bare for å se hvor enkelt det er å finne nullpunkter til førstegradsligning. Og så skal vi etterpå finne nullpunkter til andregradsligning ved hjelp av ABC, og så deretter nullpunkter til tredjegradsligning. Men la oss se for eksempel førstegradsligning. Det er bare for å sette det i perspektiv, og det setter vi øverst på side 60. Side 60, og tar det ekstra. La oss for eksempel ta minus 6x pluss 5, at y er lik det der. Er det der, ser dere å ta i førstegradsligning? Hvorfor er dette i førstegradsligning? For det er x opphøyd i første. Ok, så nullpunktet til den der. Det er jo når y lik 0. Og hvis vi satt y lik 0 da, så satt vi inn det her. Y lik 0. Da får vi altså 0 er lik minus 6x pluss 5. Flytter vi bare 6x over. Ikke sant? For flytter bare den på andre siden. Og da får vi 6x er lik 5. Hva gjør vi nå? Deler på 6, og da får vi x er lik 5 sjettedeler. Dette er nullpunktet. Og hvis vi tegner her i prinsipp da, bare sånn prinsippskilse. Hvis vi har y'en der og x'en der. Ja, så går den et eller annet, sånn som det her. Og da er nullpunktet. Hvor mange nullpunkt har jeg i rett linje? Hvor mange ganger skjer den x-aksen? Her er nullpunktet, for her er det akkurat null. Hvor mange nullpunkt har jeg i rett linje? En, ja. Kan du ha mer enn en? Kan du ha to? Nei. Men kan det være null da? Vil den her før eller senere skjære x-aksen? Altid? Noen sier ja, noen sier nei. Hva er unntaket på en rett linje? Nullpunktene til rett linje. Og den der er jo rett. Hvis den er flat. Ja. Hvis den er flat, så skjærer den aldri der nå. Den der vil bare gå til uendeligheten og aldri skjære.
men den här vill före eller senare skära. Så du har max ett nullpunkt, men du kan ha ingen nullpunkter. Det är första gradsligningen. Hvis du har en andra gradsligning då, så ser en andra gradsligning ut. Och hvis vi tar och ser på sida 60, så kan vi kanske plotta, ska vi se. Ja, vi kan se det på nästa sida. En andra gradsligning, den ser sån ut, har jag plottat den där. Det där är smiley face, och varför är det smiley face? Kan vi se det bara utifrån ligningen? För det att koefficienten föran här, alltså a:n föran här om du vill. Vad är a:n i tillfället här? Vad är a:n i vårt tillfälle? En, ja. Och Björnar. Vad är Björnar i vårt tillfälle? 6 eller minus 6? Minus 6, ja. Och C? 5. Bra. Och det här är en smiley face för att koefficienten föran, alltså a:n vår, är positiv. Den är plus 1. Och det är den som bestämmer om det är smiley eller sad face. Och då spörs frågeställningen, hur många nullpunkter har denna ligningen? Den har 2, ja. Det är en enkel måte att finna nullpunkter för det första gradsligning, för det är bara vanlig algebra. Det är det vi lärde om helt i början. Bara flytta över och dela på så är vi i mål. Men att finna nullpunkterna till andra gradsligning, det är lite mer komplicerat, men då har vi utvecklat en formel som heter ABC-formeln. ABC-formeln, den tillsvarande som det här kan du se, den finner den värdian av x. Och det är max 2 av dem i förbindelse med andra gradsligning. ABC-formeln, den finner den värdian av x som gör att vi har noll, att funktionsvärdien är lik noll. Så ABC-formeln har kun något med andra gradsligning att göra. Det har kun något med nullpunkter att göra. För att finna nullpunkten till andra gradsligning så brukas ABC-formeln. Jag vill skriva upp 2 punkt i förbindelse med ABC-formeln så vi gärna kan skvisa in på ligning 60 ett eller annat ställe där dere har plats. För exempel helt översta hörnet här eller här har dere lite plats eller helt nederst eller kanske på sida 61 där har dere väldigt god plats. Enda en plats. Två ting ska jag säga om ABC-formeln. Och de två tingen jag lyfter att du ska ha i huvudet. Det står inte i kompendiet, så det här är extra ting. Och skriv det på sida 61 eller en eller annan plats. Där dere har lite space i kompendiet deres. Punkt 1. ABC-formeln gäller kun, alltså bara för andra gradsligningar, ingenting annat. Punkt 2.
finner de verdiene for x som tilsvarer nullpunktene. Finner de verdiene for x som tilsvarer nullpunktene. Altså ABC-formelen, det dreier seg kun om nullpunktene til adderadsligning og ingenting annet. Det har altså noe med når verdien, altså funksjonsmengden, eller funksjonsverdien, er lik null. Så ABC har kun noe med det der å gjøre når f av x er på andregradsligningsform. Det der er de to viktige punktene vi må huske på ABC, slik at vi ikke blander det med andre ting. For eksempel, å finne nullpunkter til denne her, det er ikke hva ABC. Dette er ikke hva andregradsligning. Bare glem ABC da, for da regner vi på vanlig algebra. Har vi en tredjegradsligning som vi skal komme tilbake til senere, da er det en helt annen business. Det er faktisk ganske vanskelig å finne. Men andregradsligning, det er faktisk, det kan vi håndtere. Så allerede på tredjegradsligningen så blir dette her generelt veldig vanskelig, og enda vanskeligere på fjerdegradsligningen. Så fort blir ting vanskelig. Men andregradsligningen, det må vi greie å håndtere. Og da ser vi at hvis vi ser på den her da, på figuren først, hvis vi løser grafisk da, så ser vi det at kan vi skrive opp det her, kan vi skrive det opp litt sammen. Sånn. Da er vi på side 60. 61 mener jeg. Og da går det her noe sånn. Så hvis dere vil, så kan dere tegne på en pil, slik at det her er den ene løsningen, hvis vi kaller den x1 da. For da har vi jo to løsninger, ser vi. Det er, ja, hva er det? 1. Det er den ene løsningen. Og 2. X2, det er lik 5. Så skriv på disse pilene der om dere vil. Og la oss lese den her. Finner de verdiene av x? Altså ABC sier noe om x. Men som er slik at funksjonsverdien er lik 0. Så ABC, det finner alle de x'ene, eller begge burde vi si da. Begge de x-verdiene som gjør at funksjonsverdien er lik 0. Det og ingenting annet sier ABC-formelen noe om. Hvorfor har jeg her skrevet verdiene med ene i parentes? Er det noen som kan se for seg hvorfor jeg har skrevet det med parentes her? Ja, de kan bli sammenfallende, ja. Og hvor mange nullpunkter kan vi ha for andregradsligning? Kan vi ha tre nullpunkter? Kan vi ha ett nullpunkt? Kan vi ha null nullpunkt? Ja, og hvordan ser det prinsippet ut da hvis vi har null? Hvis det her er fortsatt en andregradsligning. Og når skjer den her x-aksen? Aldri. Ingen løsning. Så her er null løsninger. Altså null nullpunkt. Ingen. Det bare skriver ingen, tror jeg. Ingen nullpunkt. Men hvis vi har en graf som går akkurat sånn som den her, som går av touchet her, da har vi bare ett nullpunkt der. Med andre ord, hva er moralen? Hvor mange nullpunkt har vi maksimalt for en 40-gradsligning? Ett eller mindre. Sånn, der har vi ett nullpunkt, og det går an også å ha null nullpunkt. Ingen nullpunkt for en førstegradsligning. Altså, maks en eller mindre. For en andregradsligning, der har vi maks hvor mange løsninger, eller mindre. Og da spør jeg spørsmålet, hvor mange nullpunkt tror dere en tredjegradsligning har maksimalt? Tre eller mindre. Og så kommer neste spørsmål. Hvor mange nullpunkt har en 17. gradsligning maksimalt?
17 eller mindre. Det är tegningen. Och det här ska vi uppsummera ganska snart i lite senare. Du kan tränga inte och bläddra dit nu, men du kommer till en sån översikt på sida det är stundet 83, så du tränger inte slå upp nu för det ska vi komma tillbaka till senare. Men då ser vi det att en första gradsligning har max ett nullpunkt, sånt som det här, då bara löser vi på den måten. Så det ser vi max ett nullpunkt. Andra gradsligning har max två nullpunkt och det är ABC. Och tillsvarande en tredje gradsligning har max tre nullpunkt och det är lite komplicerat då. Man måste pröva fel metoden och vi har egentligen inte några goda metoder för det generellt. Annan en jättekomplicerad formel som inte jag vet om en gång hur den ser ut. Så det brukar vi datamaskinen att hjälpa till eller bara pröva och fejla metoden eller något sånt. Eller polynomdivision. Och det så huvudpoängen här, det är att se antalet lösningar. Så varken av timen här eller förra har vi egentligen regnat så mycket. Vi har bara försökt att funnit ut hur många lösningar har vi. Så vi har egentligen inte gjort så mycket regning. Varken av timen här eller förra, men vi har funnit ut lösningslängden likaväl. Noll lösningar, en lösning, två lösningar eller oändliga lösningar. Vi har funnit noll eller ej eller oändligt antal lösningar för min ligningssystem. Det är business för sig själv. En helt annan business för sig själv är en andragradsligningar och finna nullpunkt av det. Av ett polynom eller förstagradsligning, det är en egen business. Så själva de två olika businessen så snackar vi om lösningsmängd. Om det existerar en lösning eller inte existerar. Och eventuellt hur många. Grett. Då går vi tillbaka och då går vi på sida 62 och ABC-formeln, den ser sån ut. På sida 62. Så det betyder att visst vi har en andragradsligning på denna formen här och den här kan dere faktiskt skriva en ring runt på sida 62 för den här borde kanske blivit uthevad. Överst på sida 62 så att en ring runt f av x eller ax i andra plus bx plus c. För det är viktigt här. Så visst vi känner a och b och c så kan vi finna nullpunkten. Och så sa jag något kryptiskt tidigare om att en sammanhang mellan nullpunkten och faktorisering, man låt oss det är så mycket teori detta här, låt oss se på ett konkret exempel. Och jag tror då jag vill se på ett exempel på sida 60. Så att vi ser på det exemplet där, jag tror vi ska spendera på oss och gör för det blir så mycket teori detta här. Sida 60. Exempel. Exempel. Sida 60. Vi ska finna nullpunkten till funktionen f av x är lik x i andra minus 6x plus 5. Och vi ska finna nullpunkten. Det betyder att vi ska finna när f av x är lik 0. Och finna f av x till lik 0, det betyder att x i andra minus 6x plus 5 när det är lik 0, det är det vi ska finna. Och lösa en ligning här, det betyder att finna en x som gör att den är lik 0. Och då ska vi bara bruka ABC-formeln slavisk. Vi ska inte utleda ABC-formeln för att visst vi trycker här för exempel på andragradsligning här på hyperlinken så får vi upp här nu Wikipedia där vi kan se lite grann mer om det här med andragradsligning och det som står här i Wikipedia det är akkurat vår teori. Så vi lär här nøyaktig samma som står det nullpunkta. Och här ser vi att där är det ett nullpunkt och där är ett nullpunkt. Och här står det något om ABC-formeln, står något om historia och står något om utledning. Utledning, det ska vi ha ett exempel. Och här står det historiken. Men vi ska inte utleda detta här,
For her står utledninger og vi hjelper kvadratsetninger og sånn, for det veldig teknisk. Det dropper vi. Så vi skal bare bruke ABC-formelen og bare vite at okay, det kvadratsetninger vi bruker for å faktisk gjøre det matematiske beviset, men det hopper vi over hvis ikke dere har fryktelig lyst da. Så bruker vi formelen her og setter inn, og jeg tror ikke jeg har lyst til å gjøre alle detaljene her nå, men da setter vi inn i formelen, og da får vi x er lik minus b pluss minus kvadratrota av b i andre minus 4ac delt på 2 ganger a, og så setter vi det inn, og da får jeg hva er b-en vår her? Så det blir minus minus x, da det utrolig viktig, og ha med alle fortegn, og ha parenteser. Her parentesene helt avgjørende. Her kan vi ikke velge. B-en fortsatt minus 6 i andre. Minus 4. A, hva A-en i vårt tilfelle? 1, ja. Og C? 5. 2, og A fortsatt lik 1, og da får vi at her den ene x-en lik 1, og den ene x-en lik 5. Og det ser vi å stemme her med figuren. Jeg påstår det at en sånn andregradsligning som dette, nå kommer det viktige punktet. Jeg påstår det at denne andregradsligningen her kan skrives på denne formen. Det vi nå skal gjøre, skal vi bare sette inn tall her, og etter at vi har satt inn tall og fått et svar, så skal vi gå baklengs, for det er enklere å gå baklengs. Så skal vi bevise etter å ha svaret, så skal vi gå baklengs og vise at ja, det var faktisk riktig. Og derfor så ser jeg at a-en vår her, ok, hva a-en? Det 1. X-en bare variabel. Og x1, det jo første nullpunktet vårt, gange x minus x2. Og hva x2? Det 5. Med andre ord, hvis vi nå setter inn og bare sjekker noe da. Nullpunkter for den her. Hvis vi setter inn 1 først i denne, da blir det 1 i andre. Det blir 1. Minus 6 ganger 1. Hvis vi setter inn for x lik 1. Vi kan sette inn for x lik 1 først, for det den her, ikke sant? La oss sjekke at det bare er riktig, at det et nullpunkt. Da blir det her 1 i andre, som 1, 1 minus 6 pluss 5, hva det blir? Det blir 0. 1 minus 6 pluss 5, det blir 0. Og hvis vi setter inn da, så blir det her 1 minus 6 ganger 1 pluss 5. Så det blir 1, det her blir minus 5 pluss 5 blir 0. Så her ser det ut å være riktig. Hvis vi setter inn x lik 1 her da, hva får vi da? Hvis vi setter inn x lik 1 her, hva får vi da? 1 minus 1, som 0. Gange minus 1, men 0 gange et eller annet lurer, er alltid lik 0. Så det ser ut til å stemme. Ok. Hvis vi setter inn 5 her da, for vi påstår jo også det at 5 også et nullpunkt. Ok, men da setter vi inn.
Där satt vi. Fem i andra är 25. Minus 6 gånger 5, vad det är? 6 gånger 5 är 30, är det inte det? 30 plus 5. 25 minus 30 är minus 5 plus 5 är 0. Det stämmer. Låt oss pröva här. Visst är att x:en min lik 5. Vad får vi då? 5 minus 5 som är 0. Så det är också ett nullpunkt. Så det ser ut att stämma. Men låt oss gå baklängs. Låt oss ta pilmetoden baklängs. Låt oss ta och gå dit nu och se om vi ändå upp här. Låt oss gå den vägen. Så låt oss se på det här. X minus 1 gånger x minus 5. Och pilmetoden säger då att den gånger den, det blir då lik. Den gånger den blir x gånger x. Och så blir det plus och minus i minus x gånger 5. Det blir ju sån. Så blir den, den gånger den. Det blir minus 1 gånger x. Och så blir det slut den där gånger den. Och minus och minus ger plus. Och 1 gånger 5 är 5. Härligt. X gånger x är x i andra. Och detta här är brödra, så är familjefolk. Och den har koefficienten 1 föran, den har koefficienten 5. Så ser den koefficienten 5 bak. Men det betyder ingenting. Så det är minus 5 minus 1 är minus 6. X plus 5. Ja, det var försynet med det samma. Det vi har gjort nu, hvis dere får kniven på strupen og folk spør dere, formuler det vi har sagt nå i en setning med egne ord. Hvordan vil dere formulere en setning? Nå ser vi om vi kan formulere en sånn setning sammen og skrive det på side 62. Jeg tror jeg vil skrive ned det helt eksplisitt. Så får det en liten setning. Har dere plass på, nederst på side 62? Her for eksempel. Har dere plass her? Hvis alle slår opp på side 62, og så har vi litt space her. Litt space her. For her står egentlig læresetningen vår. For her er læresetning. Det her er setningen som kalles også et teorem, bruker det også kalles da, et matematisk læresetning. Nemlig at når vi har en andregradsligning og skal finne nullpunktene, så bruker vi ABC. Og det var ikke hovedpoenget vårt her da. Men gitt at vi har ABC, og vi har de to løsningene, for eksempel, ja, søren, ja, vi skal ut nå da, 1 og 5. Da kan vi skrive en andregradsligning på faktorisert form. Eller sagt på en annen måte. Hvis vi har en andregradsligning på faktorisert form, så kan vi umiddelbart se hva nullpunktene er. Med andre ord, hvis vi skriver den her, skal jeg bare kladde litt på siden før vi begynner å skrive setningen vår. Hvis vi har ligningen her, f av x er lik 7x minus 3 gange x minus 42.
Låt oss bare si det her. At dere får oppgitt den her. Og på hvilken form er den her på? Den her er på faktorisert form, ok? Fordi at det ganging mellom. Så det her er faktorisert. Faktorisert form. Og det der er i andre gradsligning. Hvorfor er det her i andre gradsligning? Jeg tror den er ekstra i første her. Så er ikke det her i første gradsligning da? Ja, det er x kvadrert, så ja. Det er i andre gradsligning, men det er jo ikke x kvadrert her. Det står jo bare x her. Jeg tror du sa det rett, men du gjespet at jeg hørte ikke. Du må gange x med x. Du må gange x med x, ja. Når du bruker pilmetoden, da kommer du frem til det. Men uten å bruke ABC-formelen, så har jeg spørsmålet. Dette er andre gradsligning dere aldri har sett før. Men jeg spør likevel spørsmålet. Hva er nullpunktene til denne andre gradsligningen? Og dere skal si det på strak arm uten regning. Og rekke opp hånda. Jeg vil altså mange som mulig skal rekke opp hånda. Hva er nullpunktene til denne andre gradsligningen? Som er skrevet på faktorisert form, som dere aldri har sett før nå. Hva er nullpunktene? For hvilken verdi av x er denne lik null? Ja. 7 og 42, ja. 7. Er du enig? Er alle enige i det? 42 er enig. Men 7 er jo helt sikker på at det er 7. En gang til. 3, ja. 3 og 42. La oss bare prøve da. For hvis vi setter en x lik 3 her, så får vi 3 minus 3 som er 0. Og her da, 42 minus 42, det er jo 0. Så allerede her, uten å helt tatt gjøre noe som helst regning, så vet vi at den ene nullpunktet er 3, og andre nullpunktet er 42, er nullpunktet, 0 pkt, for andre gradsligning. Med andre ord, hvis vi har litt ut på hvordan jeg kan formulere meg for å få det litt presist. Hvis vi har en andre gradsligning på faktorisert form, så kjenner vi umiddelbart nullpunktene. Og det kan vi skrive her, hvis dere har plass, på side 62. Dersom en andre gradsligning, for det dreier seg kun om andre gradsligninger vi snakker om nå. En andre gradsligning er på faktorisert form, og da mener vi på den formen her, for eksempel f av x er lik 7 ganger x minus 3 x minus 42, så kjenner vi nullpunkt, så vet vi hva nullpunktene er umiddelbart. Så har vi umiddelbart nullpunktene. Dersom en andre gradsligning er på faktorisert form, for eksempel, så har vi umiddelbart nullpunktene. Og det er å ha 3 og 42, det ser vi på stirremetoden. Ingen regning, skriv den rett ned på strak arm uten regning, alt i orden. Men hvis vi starter her,
starte her, så bruker vi ABC-formel. For den gjelder kun for andre grads ligning, og kun for å finne nullpunktene. Og når vi har funnet nullpunktene, da kan vi skrive det på den formen her etterpå. Så vi kan gå begge veier. Slå opp på side 64. Og på side 64, der vil jeg starte bare med å se litt på ABC-formelen, og det her er de to formlene, to løsningene i ABC-formelen. Og da spør jeg spørsmålet. I lys av disse to ligningene her, hvorfor kan ikke A være lik null? Ja. Det er riktig. Vi ser det jo allerede der at vi går ikke an å dele på null hvis A lik null. Så allerede å stirre på ABC-formelen, så skjønner vi at den her kan aldri være null. For hvis den her lik null, så er det jo ikke noe andre grads ligning. Da er det første grads ligning, da. Og det er en helt annen business. Så innebygd i ABC, så ligger det at A må være forskjellig fra null. Så den der kan ikke være like null. Men kan denne være like null? Ja, det er lov. Og den kan være like null. Det er lov. Så, dersom det som står inni her er positivt, da tar du kvadratrot av et positivt tall. Og hvis du gjør det, da får du to løsninger. For hvis det som står inni ABC-formelen, la meg bare skrive opp ABC-formelen, som er x er lik minus b pluss kvadratrotet av fi b i andre minus 4ac delt på 2 ganger a. Det var plussen. Og så var det andre. Det var x2, det var maks to løsninger. Minus 1 minus kvadratrotet av b i andre minus 4ac delt på 2 ganger a. Så hvis vi kaller det her x1 da, det som står inni her kalles diskriminanten. Og hvis det her som står inni her, b i andre minus 4ac, b i andre lik 4ac er større enn 0, da har vi to løsninger. Da har vi en løsning her, og en løsning der. Men hvis det der er akkurat lik 0 da, da er løsningen, hvis det her er akkurat lik 0, og det der er akkurat lik 0, da er disse her to løsningene sammenfallende, for da blir de nærmere og nærmere hverandre. Ser dere det? Hvis vi har nå en sånn løsning som det her, skal vi tegne sånn. Her har vi to løsninger. Her er ene. Og så blir A og B, slik at denne går litt mer opp. Der. Der er de, på den røde her, så er de enda nærmere hverandre. For da blir det her begynner, og det her er nærmest null. Så går vi enda litt nærmere. Nesten, da har vi ei der, og ei der. Nå er de nesten det samme. Da betyr det at det her blir enda nærmere null, og når det her er akkurat lik null, da er det bare en touch ett punkt der. Og så blir det nærmere og nærmere til ett punkt, og dersom A minus B i andre minus C, akkurat den er lik null, så har vi en løsning. Og grafisk sett så betyr det at den der bare akkurat toucher. Hvis det som står inni der blir et negativt tall, har du lov å ta kvadratrot av et negativt tall? Nei. Men da eksisterer ikke noen løsning da. Så hvis vi får en A, en B og en C, slik at det som står der inne i kvadratrotet er negativt, da har vi hvor mange løsninger? Ingen. For det er ikke lov å ta kvadratrotet av et negativt tall. Med andre ord, det som står her inni, det har en geometrisk analog. Det kan forklares geometrisk.
Så avhengig om det her er positivt, null eller negativt, så kan du si noe om geometrien til den tilhørende grafen. Så en hver ligning sånn som dette her har sin motstykke I den grafiske verden. Da skal vi ha øvingstimen I to neste timer, og da blir jeg og hjelpelæreren her og hjelper dere.